somar i himlen. Helgat vare ditt namn, kom ditt rike, ske din vilja som i himlen så på jorden. Ge oss idag vårt dagliga bröd, och förlåt oss vår skyld, som vi också förlåter våra skyldare. Och led oss inte in i Kristus, men fri oss från det onda. Amen. Hyll dig Maria. Förlåt oss dig, Herren är med dig. Välsignet är du bland kvinnor, och välsignet är ditt livsfrukt, Jesus. Helige Maria, Guds mor, be för oss syndare, nu och i vår dödstimme. Amen. Död, dom, himmel, helvete. Jeg takker arrangementskomiteen for et oppløftende tema. Eller kanskje valgte jeg det selv. Jeg husker ikke lenger. Hukommelsen er ikke hva den en gang var. Uansett er temaet godt. Til tross for at en sogneprest, en enkel prest fra landet, fra det kristne Sunnmøre, kan få inntrykk av at man her i hovedstaden følger en annen kalender. Gaten er pyntet til jul, og varehusene spiller julemusikk. Så ser vi i katolsk almanak at det fortsatt er november, dødens måned, alle sjelers måneden. Jeg skal ikke skryte på meg at den gjengse sunnmøring er så akkurat det bevisst, men vi katolikker er det. November er tiden for å konsentrere oss om de siste ting, død, dom, himmel, helvete. Og hvordan kunne jeg brake dette temaet eller velge noe annet? Som noen av dere vet, er jeg tertiær i oratorianerordenen. Hvis grunnlegger Sankt Philip Neri anbefaler at kristen betraktning eller meditasjon bør begynne med temaet «De fire siste ting». Dette var gjennomgangstemaet i all Sankt Philips forkynnelse. Det samme kan man ikke si om de fleste predikanter i vår tid, meg selv inkludert. Så aftenens foredrag er et forsøk på å bøte på dette. Men hvorfor er det slik? Hvorfor hører vi så sjelden om de siste ting fra prekestolen? Vel, inntil for ikke så mange tiårene siden ble det forkynt meget om dette tema i vårt land. Noen av våre i troen adskilte brødre, særlig i den landsdel der jeg bor, hadde nok dette som yndlingstema for sine prekener. Og forkynnelsen avlet muligens ofte mer frykt for helvede enn håp om himmel. Kanskje har mange av oss katolske predikanter et inntrykk av at det vel i grunnen er blitt preket nok om de siste ting her i vårt land. Et ønske om å unngå ensidig forkynnelse er et edelt ønske, men jeg tror ikke det er derfor vi i våre dager hører så lite om disse ting fra prekestolene. Forklaringen er nok enklere. Vi liker alle å være godt likt. Og da er det fristende å skygge unna temaer vi tror folk ikke liker å høre noe om. Feigheten er ikke nødvendigvis bevisst, men det er feighet like fullt. Og dessuten er jeg ikke overbevist om at antagelsen er riktig. Det må være mulig å preke om de siste ting på en måte som gjør at menigheten gjerne lytter. Og hvis vi ikke tror det, så får vi heller holde munn. Vi prester både om dette og det meste annet, for få andre temaer kan konkurrere med dette temaet i viktighet. Temaet er viktig, og temaet tvinger seg frem. Det vet alle som har nådd en viss alder. Jeg fikk nylig en støkk i livet da temaet ubudent presset seg på midt i ferien. Jeg burde ha brukt tiden på å forberede dette foredraget, men reiste heller på ferie. Riktig nok hadde jeg tatt med meg som ferielektyre to bøker, begge med titelen «De fire siste ting», den ene av Martin von Cochem og den andre av Sankt Alfonsus Liguori. Bemerker i parentes at det finnes mange andre bøker med nettopp denne titel. Man kan nevne forfattere som Sankt Thomas More, Robert Bolton, William Shepherd,
Angelus Silesius, William Bates, John Morgan, Joseph Trapp, Thomas Green, og så videre, og så videre. Det var bare en knippe. Jeg tok altså med to bøker med denne titelen på ferie, tenkte det fikk holde. Men disse to ble liggende igjen på hotellrommet, i det la meg gå til rette ved bassenget med en litt sindig roman. Men temaet av de siste ting presset seg frem. En av de første setningene jeg leste i min roman var: He was always a good and happy boy, and I could not ask a better death for anyone I loved. It is the bona mors for which we pray. Jeg burde kanskje ikke ha latt meg overraske. Forfatteren var Evelyn Waugh på boken Men at Arms, med krigen som bakteppe. Ikke desto mindre tok jeg hintet. It is the bona mors for which we pray. Den gode død som vi ber om. Den gode død, eller den salige død. Herre, gi oss en rolig natt og en salig død, ber vi prester og ordensfolk hver aften når vi ber kompletorium. Når ba du sist om en god og salig død? Dette var en gang et vanlig bønnetema blant oss katolikker. Her er en illustrasjon som er blitt trykket opp. Mens Pater Paul finner den, så skal jeg forklare hva vi ser. Der, ja. Ja, 12 stykker vi må dele ut. 12 stykker, vi sender dem rundt, og så snakker jeg om illustrasjonen. Kan vi ikke det begynne å ha igjen? Ja, kanskje skal jeg i vold. For oss som tilhører den romerske ritus, så er dette et kjent syn. Altså et alter med en figur liggende under alteret. Effigy på engelsk. Hva heter det på norsk? Vi kaller det effigy. Av og til er det et relikviar, altså at denne figuren inneholder levninger fra en helgen. Men like ofte er det det ikke. Det er en fremstilling av en helgen, altså en dukke som hjelper oss til å tenke på helgenen. Og da jeg for noen uker siden var i Lisboa, så gikk jeg forbi et alter, og der var det dette som jeg mente var et kjent syn, og lurte på hvilken helgen dette dreide seg om. Men det var ingen helgen, det er en personifisering av den gode død vi ser her. Alteret er et sidealter i kirken San Roque i Lisboa, en av mine yndlingskirker. Jeg snakker litt sånn løst i luften, bare for å være sikker på at alle får sett. Så jeg tilfører en parentes om den kirken, det har egentlig ikke noe med foredrag å gjøre. San Roque er, som noen vet, skytshelgen for, eller snarere mot, pest. Det er ikke tilfeldig at dette er en vakker kirke, for folk har gitt mange penger til denne kirken i det håp at de skulle bli skånet, eller i takknemlighet efter et pestutbrudd. Alle har kanskje sett, jeg tilfører en parentes til, for å være på den sikre siden, de som er interessert i paramentikk, eller kirketekstiler, eller for den slags skyld kirkesølv og gullsmedkunst, de bør absolutt oppsøke denne kirken. Vakrere messehagler, kalker, monstranser og så videre har jeg knapt nok sett noe sted, og jeg har vært i mange museer som har vist slike ting. Altså kirken San Roque, Lisboa, der har vi personifiseringen av den gode død, den salige død. Et vanlig bønneemne for oss katolikker i tidligere tider. Men også vi ber om en god og en salig død. Du ba om det for bare noen ganske få minutter siden. Be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Vi ber om Marias forbønn for de to viktigste øyeblikkene i livet. Det ene øyeblikket er akkurat nå. Vi kristne, og særlig vi katolikker, blir av og til beskyldt for å være bakoverskuende. Vi konsentrerer oss om begivenheter som skjedde for 2000 år siden. Vi snakker meget om kirkens tradisjon. Vi bader oss i en idealisert fortid. En annen beskyldning er at vi bare ser fremover. Livet her og nå takler vi ikke. Vi lengter frem mot en fantasi vi kaller himmelen. Sannheten er at ingen tar nuet mer alvorlig enn oss. Det er her og nå det skjer. Vi ber om Marias forbønn for akkurat dette
øyeblikk, for det her og nå Gud tilbyr oss sin nåde, og det her og nå vi velger å samarbeide med den nåden, eller ikke. Hvert øyeblikk i livet et nådeøyeblikk. Det finnes ikke et eneste øyeblikk av livet der Gud ikke til stede og inviterer oss til å velge ham. Hvilket annet livssyn tillegger nuet slik vekt? Hvilket annet livssyn kan tilby et mer spennende nu? Spennende, men krevende. Derfor ber vi om Marias forbønn for nuet. Det eneste andre øyeblikk i vårt liv vi konsentrerer oss om er dødsøyeblikket. I det øyeblikket besegles vår evige skjebne. Vi har ikke noe høyere ønske enn å dø i nådens stand og forlate dette liv i Guds vennskap. Derfor ber vi om vår mors forbønn for dødsøyeblikket. Vi skal dø, det vet vi. Det er en av de få tingene absolutt alle mennesker er enige om. Noen forsøker å utsette døden, noen prøver å fremskynde den, men vi vet at vi en dag skal dø. Dette ene er helt klart, derefter blir landskapet uklart. Noen vil hevde at dødens absolutte visshet efterfølges av en absolutt uvisshet. Vi kan umulig vite noe som helst om det som følger, hvis de i det hele tatt følger noe. For dem som mener dette, er aftenens foredrag naturligvis en provokasjon, eller i beste fall irrelevant og latterlig. Hvordan kan man stille seg opp på en talerstol og si noe om dette? For oss kristne er svaret opplagt. Vi kan si noe om dette, for Gud forteller oss av og til om ting vi ellers ikke har forutsetning for å vite noe om. Dette heter åpenbaring, på latin revelatio, eller på norsk, egentlig ikke åpenbaring, men avsløring. Åpenbaringen består i at Gud letter på sløret, revelatio, avsløring. Han letter på sløret og lar oss få innsyn i de ting vi ikke har tilgang til gjennom sansene eller fornuft. Hvordan gjør Gud dette? Han sendte sin sønn. Jesus er åpenbaringen med stor ONB. Jesus, ikke Bibelen, er åpenbaringen. Men for oss som lever i 2017, kommer åpenbaringen til oss gjennom Bibelen og tradisjonen. Tradisjonen med stor T. Tradisjonen er ikke sysling med gamle, støvete skikker. Tradisjonen er ikke nostalgi eller fortidsromantikk. Tradisjonen er fortiden som kommer til oss og blir levende for oss i nåtiden. Tradisjonen er elven som flyter til oss og gir oss kontakt med kilden. Gjennom Bibelen og kirkens tradisjon åpenbarer Gud seg. Han letter på sløret. Når Gud gjør dette, får vi innblikk i tingene slik de virkelig er. Dette er grunnlaget for at vi i det hele tatt kan bedrive teologi, for at vi i det hele tatt kan hevde å vite noe som helst om det intet øye har sett og intet øye har hørt, øret har hørt, 1. Korinterbrev. Åpenbaringen dreier seg om de sider av virkeligheten som fornuften ikke kan nå frem til på egen hånd. Disse tingene har Gud åpenbart for oss gjennom ånden. Også sitat fra 1. Korinterbrev. Hvem er disse oss som Gud gjennom ånden lar få innblikk i disse ting? Det er de samme oss som er blitt lovet sannhetens ånd. Ikke hver og en av oss individuelt sittende på hver vår tue med nesen i Bibelen og skylapper for øynene. Nei, oss som fellesskap, som kirke. Jesus sier i sin avskjedstale til apostlene, kirkens første biskoper, «Ennå har jeg mye å si dere, men dere kan ikke bære det nå. Men når sannhetens ånd kommer, skal han veilede dere til hele sannheten.» Gud lar kirken få innblikk i ting vi ellers ikke kunne vite noe om. Dette innblikket er systematisert i kirkens lære. Og kirken lærer en del ting om det som skjer efter døden. Derfor kan vi si noe om de siste ting, derfor gir det mening å ha dette som titel for et foredrag. Og det er kirkens lære
om de tingene som skjer efter døden, er det følgende vil snakke om. Kirkens lære om de siste ting. Teologien har en gren som heter eskatologi, læren om de siste ting. Dette er et stort felt, det er ikke mitt spesialområde. Jeg hverken kan eller vil bedrive eskatologisk nybrottsarbeide i aften. Min ambisjon i det følgende er enkel og nøktern. Jeg vil forsøke å sammenfatte kirkens lære om død, dom, himmel og helvete. Riktig nok skal jeg bytte om på de to siste ordene, slik at vi får en happy ending. Og kirkens lære er sann. Selv om Gud ikke har åpenbart det fullstendige bildet, vi kjenner ikke tingene slik de virkelig er i hele sin fylde, du ser det som et speil, som en gåte, virkeligheten er uendelig mye større enn vi kan fatte. Men det betyr ikke at vi ikke vet noen ting. Det vi vet er svært begrenset, men vi vet det like fullt, og vi vet at det er sant. Dette er et viktig poeng i all teologi, særlig når vi snakker om de siste ting. Av og til hører vi det sagt så fromt at Gud er så mye større enn oss. Det er jo semper major. Så vi kan egentlig ikke vite noe som helst, helt sikkert, siden vi er så små. Det er sant at vi er små, og det er sant at Gud alltid er større. Det er sant, og det er viktig å være oss dette bevisst, men den delen av sannheten vi kjenner, den kjenner vi virkelig. For det er Gud som har fortalt oss om den. Forestiller oss et puslespill, der du bare har noen av brikkene, men ikke alle. Du kan ikke hevde å ha oversikt over hele bildet, men det du ser på de brikkene du har, det ser du virkelig. På denne bakgrunnen kan vi altså si noe om de siste ting. Kirken har en lære, og den vet vi at er sann. Så vil vi nok en dag erfare at det som venter oss er overveldende mye større og voldsommere enn våre fattige ord klarte å antyde. Men det vil allikevel stå i en sammenheng med, og ikke i en motsetning til det vi lærte av kirken her på denne siden av graven. Når alt dette er klart for oss, så våger vi oss nå inn i landskapet. Hva skjer når vi dør? Når vi dør, skiller kroppen og sjelen lag. Vi mennesker er som kjent både kropp og sjel. Det er ikke slik at kroppen bare er et skall, og sjelen er mitt egentlige jeg. Jeget er både kropp og sjel. Men ved døden skiller kroppen og sjelen lag. Kroppen kommer nedenfra. Kom i hu menneske at du er støv og skal vende tilbake til støv, blir vi minnet om hver askeonsdag. Gud skapte oss av støvet, men han blåste liv i oss. Sjelen kommer ovenfra. Sjelen er det overnaturlige liv i oss. Og dette liv er udødelig. Derfor er det kroppen som dør når vi sier at vi dør. Sjelen går videre og møter dommen. Dommen har to deler. Den individuelle dom, som felles rett efter at vi dør, og den generelle dom ved tidenes ende. Når Herren kommer igjen for å dømme levende og døde. Jeg bruker tidsbegreper, og her er vi inne i et grått og dunkelt landskap, for hvordan er det egentlig med tiden efter at vi dør? Vi sier jo at vi går ut av tiden når vi dør. Vel, vi får la kronologien være litt gåtefull, men kirken bruker nå en gang disse tidsbegrepene for å formidle en viss rekkefølge eller en orden i de begivenheter som venter oss. Ved den individuelle dom avgjøres vår evige skjebne. Denne dommen er a point of no return. Efter den individuelle dom vet vi om vi er på vei til himmelen eller helvete. Gud feller dommen basert på det livet vi har levet her på jorden. Den som dør en salig død, som dør i Guds vennskap, er blitt lovet evig liv med ham i himmelen. Den som dør som Guds fiende, har selv valgt en evighet uten Gud. Derfor bestreber vi oss på å leve et liv i nådens stand, i Guds vennskap. Gud feller dommen i sin visdom. Vi kan ikke vite noe særlig om dem som er gått foran oss, hvilken dom som er blitt felt. Når det gjelder de helgenene vi kjenner navnene på, så har kirken fått et særlig hint fra Gud om hvordan saken forholder seg. Når det gjelder
De som fortapes har Gud ikke gitt kirken noe tilsvarende hint. Guds dom tar alle menneskets omstendigheter med i betraktning. Bare Gud kjenner alle omstendighetene. Vi kan ikke dømme noen. Selv om vi mener at et menneske systematisk har levet i motsetning til Guds vilje, kan dette mennesket ha hatt en uforskyldt, svekket samvittighet. Han kan ha manglet den nødvendige frihet som måtte til for å velge annerledes, og så videre. Dessuten tror vi at Gud er en nådig dommer som leter med lys og lykte efter det som binder et menneske til ham, om det så bare er en tynn tråd. Dommen hører Herren til. Når dette er sagt, så er helvete en realitet. I trosbekjennelsen sier vi på engelsk, i hvert fall sa vi det, Book of Common Prayer sier vi det, hvis vi bruker den. Det gjør jo fortsatt noen anglikanere, og det er litt mulig å bruke også i vår sammenheng, i katolske periferer, ikke nok liturgiske sammenhenger. I den oversettelsen av trosbekjennelsen til engelsk sier vi om Jesus, «He descended into hell». Dette lyder merkelig, og den norske oversettelsen «dødsrike» er nok bedre. For det er en teologisk og logisk umulighet å forestille seg treenighetens annen person i helvede. Definisjonen på helvede er jo nettopp stedet eller tilstanden der det totale Guds fravær råder. Det trosbekjennelsen gjør er at den uttrykker at Jesus ikke var uvirksom på påskeaften. Tiden mellom sin død og oppstandelse brukte han til å knytte til seg de rettferdige i den gamle pakt. Trosbekjennelsen uttrykker også at Jesus steg så langt ned i tilværelsen det er mulig å forestille seg, og det gir oss trøst i våre vanskelige stunder. Vi vet at Herren har vært der, ja, han har vært enda dypere. Så når vi i vår sammenheng her i aften taler om helvede, er det ikke der Jesus var påskeaften, men den tilstanden de fortapte sjeler må utholde i all evighet. Dette er, som vi vet, en umoderne tanke, nesten helt utryddet av godhetstyranniet. Men Gud tar vår frie vilje på alvor. Og både skriften og tradisjonen taler tydelig om helvete. Tilstanden er verre enn vi kan forestille oss, og den er evig. Man skal være en temmelig akrobatisk ekseget for å redigere bort den bibelske lære om helvete. Vi vet at Jesu egne ord om helvetes ild er tydelige, for eksempel i Matteus 5:22, hvor han sier... den som sier til sin bror, din idiot, din ugudelig nær, skal være skyldig til helvetes ild. Matteus 18:9, om ditt øye lokker deg til fall, så riv det ut og kast det fra deg. Det er bedre for deg å gå enøyet inn til livet enn å ha begge øynene og kastes i helvetes ild. Så i Matteus 13:41-42, menneskesønnen skal sende ut sine engler, og de skal sanke sammen og ta bort fra hans rike alt som fører til fall, og alle som gjør urett, så skal de kaste dem i ildovnen, der de gråter og skjærer tenner. Den som vil ha flere eksempler på Jesu tale om helvede, kan jo slå opp selv i Bibelordboken og tilbringe god stund i svovelstanken. Det er nok riktig at det i Bibelen finnes flere forestillinger om et dødsrike eller Gehenna, og ikke alle er like tydelige, men kirkefedrenes tolkning er allikevel tilnærmet unison. Det finnes et sted, en tilstand for de fortapte sjeler, og dette helvede er et sted med evig pine. Tør vi håpe at alle blir frelst? Spør teologen Hans Urs von Balthasar i en av sine boktitler. Hans svar, som er noe i retning av at vi ikke kan vite, er mindre interessant enn måten han formulerer spørsmålet på. Tør vi håpe, ikke kan vi håpe eller noe sånt? Hvorfor skulle det kreve mot å håpe noe slikt at alle blir frelst? Er det ikke omvendt? Kreves det ikke mer mot å holde mulighetene åpen for at noen går evig fortapt? Jeg antar at han formulerer spørsmålet slik han gjør, fordi forestillingen om et helt tomt helvede har liten støtte i Bibelen eller i tradisjonen.
Og det kreves nok mot å skulle formulere en teologi på tvers av så å si alle våre forfedres forståelse av dette. Så slår heller ikke von Balthasar til lyd for den såkalte universalisme, tanken om at alle blir frelst til slutt. Universalismen strider mot kirkens lære. Det gjør også en annen teori, nemlig annihilasjonismen, som lærer at de som ikke kommer til himmelen, simpelthen blir utslettet. Vi skjønner hvor disse teoriene kommer fra. Ingen person med vettet eller hjerte i behold kan ønske noen til helvete. Tanken om helvete er motbydelig. Så begge teorier er attraktive. Universalismen enda mer enn annihilasjonismen. Begge teorier er attraktive. Begge teorier strider mot kirkens lære. Og mer er det ikke å si om den saken, for selv om tanken om helvete byr oss imot, så er nettopp det noe av poenget. Og vi kan ikke sette oss til doms over Gud og late som vi er snillere eller bedre enn han som er omnibenevolent, all god, definisjonen på kjærlighet. Så forblir det vårt og ikke Guds problem, hvordan vi sammenholder læren om helvete med læren om Guds godhet. Men enkelt er det ikke. Nok sagt om helvete. La oss tenke på hyggeligere ting. Skjærsilden. Her legger vi vekten på første stavelse, for skjærsilden er renselsesstedet. Ordet skjær hører vi kanskje ikke så ofte lenger, bortsett fra barn som ennå ikke har lært å uttale lyden. Men vi kjenner ordet fra uttrykk som det rene skjære vås, og fra skjær torsdag, da Jesus vasket disiplenes føtter rene. Skjær er et annet ord for ren. Og det er det vi blir i skjærsilden. Vi blir rene. I skjærsilden blir sjelen renset. Men hvor kommer ilden fra? Skal vi ikke vaskes i vann? Nei, her må nok sterkere lut til. Sjelen renses som gull lutret i ild. I Johannes' åpenbaring hører vi om Herren, altså vi hører Herren omtalt som Amen, det pålitelige og sannere vitne, Guds skaperverks opphav. Vi hører ham si til kirken i Laodikea, den som var lunken: derfor gir jeg deg det råd at du kjøper gull av meg, renset i ild, så du kan bli rik, og hvite klær som du kan kle deg med, og skjule din nakne skam, og salve til å smøre på øynene dine, så du kan se. Sitat slutt. Dette er en god beskrivelse av det som skjer i skjærsilden, i renselsesstediet, stedet i purgatoriet, purgatory to purge. Så vekten ligger altså mer på renselse enn ild, men vi skal ikke glemme ilden helt. For ilden representerer smerte, eller i hvert fall ubehag. Og poenget med skjærsilden er at de sjeler som skal til himmelen har et stykke vei å gå før de er rede til å gå inn i himmelen. Vi kjenner oss selv godt nok til å vite at hvis vi dør i dag, så er det et gap mellom det mennesket er nå og det mennesket som er rede for himmelen. Det må en forandring til. Og forandring er smertefullt. Derfor ild. Det er ikke bare konservative mennesker som synes forandring er smertefullt, og vi er vel alle mer konservative enn vi kanskje liker å innrømme. Den dyptpløyende forandring i vårt innerste, som finner sted i skjærsilden, er derfor ingen festreise. Men reisen har bare én endestasjon, himmelen, og den vissheten trøster sjelene i skjærsilden. Og nå kommer noe av det vakreste i vår katolske tro. Det ubehaget sjelene i skjærsilden må utholde, kan vi være med på å lette når vi ber for dem, særlig når vi løfter frem messeofferet for dem, behager det Gud og akselererer prosessen. Akkurat som vi her på jorden nyter godt av helgenenes bønner i himmelen, nyter sjelene i skjærsilden godt av våre bønner. Vår katolske forståelse av kirken er meget radikal, går til røttene av ting. Vår forståelse av kirkens fellesskap er dypt gripende.
Og denne læren en motgift mot en speciell type hovmod, som vi kan kalle samtidshovmode, som later til å tro at alt dreier seg om oss som i livet her nå. Men det ikke slik. Ikke bare vi kirken, også de kirken, de som gått foran oss. Kirken eksisterer ikke bare her på jorden, alt dreier seg ikke om oss. Kirken eksisterer på tre steder. Den stridende kirke på jorden, oss, den lidende kirke i skjærsilden, og den seirende kirke i himmelen. Selv om denne kirken eksisterer på tre steder, den én. Vi intimt knyttet sammen, for vi alle ett i Kristus, vi alle lemmer på Kristi legeme, Kristi kropp, og denne enheten, lemmen imellom, sterkere og mer reell enn døden. Selv om vi ikke ser hverandre, erfarer vi enheten som en mer kraftfull realitet enn det tynne sløret som skiller oss. I dette fellesskapet hjelper vi hverandre med våre bønner. Som sagt, noe av det vakreste i vår katolske tro. Men, jeg hører innvendingen, vakkert, men det bibelsk? Hvor kommer tanken om skjærsilden fra? Hvor i Bibelen kan jeg lese om skjærsilden? Bibelen formulerer nok ingen klar lære om skjærsilden, gjør den for øvrig heller ikke om treenigheten. Men kirken har tradisjonelt tolket enkelte bibelsteder til støtte for denne læren som meget gammel. Det tydeligste bibelske vitnesbyrd finner vi i 2. Makabeer-bok. Jeg siterer et langt sitat. I de dager samlet Juda inn penger blant alle sine menn og fikk inn nærmere 2000 drakmer sølv. Disse pengene sendte han til Jerusalem for at det der kunne bæres frem et syndoffer. Det var riktig og klokt gjort, og viste at han regnet med oppstandelsen fra de døde. For dersom han ikke hadde ventet at de fallene skulle stå opp, hadde det vært unødvendig og tåpelig å be for de døde. Dessuten hadde han for øye den herlige lønn som venter dem som dør i troen på Gud, en from og gudfryktig tanke. 2. Makabeer-bok, kapittel 12, vers 43-46. Nå kan en protestant innvende at han ikke anerkjenner 2. Makabeer-bok som en del av Bibelen, men en såkalt apokryf, en av de bøkene Luther ikke mente var guddommelig inspirert på samme måte som de ikke-apokryfe tekster. Vel, for oss katolikker sparker ikke dette argumentet benene under det faktum at skjærsilden bibelsk fundert, for vi anerkjenner 2. Makabeer-bok som en del av Bibelen. Vi kaller ikke denne boken apokryf, men deuterokanonisk, og oven i kjøpet fastholdt jo Luther selv at de såkalte apokryfe skrifter var både gode og nyttige å lese. Men 2. Makabeer-bok ikke det eneste bibelske utgangspunktet for læren om skjærsilden. I Pauli første brev til Korintierne leser vi, det kapittel 3, men om noen bygger på grunnvollen med gull, sølv eller edelstener, med tre, høy eller halm, skal det en gang vise seg hva slags arbeide den enkelte har gjort. Herrens dag skal det gjøre det klart, for den åpenbarer seg med ild, og ilden skal prøve hvordan den enkeltes verk er. En ild som skal prøve den enkeltes verk. Dette var 1. Korinterbrev 3, 12-13. Her, i beskrivelsen av en ild som prøver den enkeltes verk, finner kirkefedrene, i hvert fall de vestlige, støtte for en midlertidig renselsesprosess efter døden. En ild som ikke den samme som den evige. Denne ilden midlertidig. Det finnes en utgang efter den ilden, og det himmelen. Vi nærmer oss himmelen, men før vi kommer til himmelen må vi si et ord om den generelle dom. Jeg nevnte at dommen hadde to deler, den individuelle, som jeg snakket om tidligere, nå litt om den generelle dom. Det Herrens gjenkomst i herlighet det tale om. Vi bekjenner vår tro på den generelle dom hver søndag i trosbekjennelsen. Han skal komme igjen for å dømme de levende og de døde. Jesu gjenkomst visst nok tema for over 300 vers i det Nye Testamentet. Jeg har ikke lett til selv, men det har internett gjort. Stoler alltid på det. Vi kjenner Jesu egne ord om sin gjenkomst i herlighet. Matteus 24, vers 37-44, Markus
13:33-37, og særlig Lukas, kapittel 21, vers 25-28. Det skal vise seg tegn i sol og måne og stjerner, og på jorden skal folkene bli grepet av angst og rådløshet i larmen fra hav og brenninger. Mennesker skal forgå av redsel og gru for det som kommer over jorden, for himmelens krefter skal rokkes. Da skal de se menneskesønnen komme i skyen med stor makt og herlighet. Men når dette begynner å skje, da rett dere opp og løft hodet, for da skal dere snart bli fri. Ingen kjenner timen eller stunden, men vi vet at det skal skje. Og her er vi ved historiens slutt, ved tidenes ende. For vi kristne har en lineær og ikke en syklisk historieforståelse. Alt går ikke i sirkler. Tiden har en begynnelse og en slutt. Tiden begynner med skapelsen og avsluttes med nyskapelsen. Gud eksisterer utenfor denne tiden. Vi mennesker er bundet av tiden, det er ikke Gud. Ved tidens slutt inviteres vi inn i evigheten. Men først kommer den generelle dom. Kroppen reises opp, og sjel og kropp blir gjenforenet. Alle skal vi tre frem for Guds trone. Hele skapningen møter sin dommer. Vi leser jo om dette hos Matteus 25:31-34. Men når menneskesønnen kommer i sin herlighet og alle englene med ham, da skal han sitte på sin herlighets trone. Og alle folkeslag skal samles for hans åsyn, og han skal skille dem fra hverandre, liksom hyrden skiller fårene fra gjetene. Og han skal stille fårene ved sin høyre side, men gjetene ved den venstre. Da skal kongen si til dem ved sin høyre side, kom hit i min faders velsignede, arv det rike som er beredt eder fra verdens grunnvoll ble lagt. Matteus skriver her den generelle dom. Og så, efter det, skal alt bli nytt. Det gamle skal forgå, og noe nytt stiger frem. Vi leser om dette i 2. Peters brev, det siste lange sitatet. Der står det i 2. Peters brev. Men Herrens dag skal komme som en tyv. Da skal himmelen forgå med et rungende drønn. Elementene skal komme i brann og bli fortært, og jorden og alle gjerninger som er gjort på jorden skal komme frem i lyset. Når alt skal gå i oppløsning på denne måten, hvor hellig og Gud fryktig bør dere ikke da leve, mens dere venter på at Guds dag skal komme og fremskynder den. Da skal himlene bli fortært av ild, og elementene skal brenne og smelte. Men efter hans løfte venter vi på en ny himmel og en ny jord, hvor rettferdighet bor. En ny himmel og en ny jord. Dette leser vi mer utfyllende om i Johannes' åpenbarings nest siste kapittel. Den nye himmel og den nye jord. Den nye Jerusalem som stiger ned til oss, og som vi inviteres inn i det himmelen. Det er snakk om Jerusalem, Guds by, å være sammen med Gud. Denne tilværelsen kan ikke fanges i ord. Himmelens glede er større enn alt, og vi kan bruke de bilder vi vil. Johannes nevner gull og perler, så lister han opp 12 forskjellige typer edelstener. Kanskje noen av dem er halvedelstener, jeg vet ikke, jeg er ikke juvelier. Men hvis du liker noe annet bedre enn edelstener, hva den måtte være, champagne og russisk kaviar, eller rosa sukkerspinn, eller gråbrød, eller hva det er du foretrekker, så kan du tenke på det når du mediterer over himmelen. Og tilværelsen der. Det er dit vi håper å komme. Himmelen er det vi håper på. Men vi tar det ikke for gitt. Og til hører vi noen kristne si, jeg er frelst. Som om saken er opp og avgjort. Enda pussere, jeg ble frelst den 21. januar 1983, eller hvilken dato det nå måtte være. De hadde en sterk opplevelse av å møte Herren. Det er, la det være sagt, ikke til forklaringelse for disse sterke møtene med Herren. Men vi kan ikke si det slik. Vi må si, jeg ble frelst langfredag i år 33, og så tilføyer vår dødsdato, som vi jo ikke kjenner, og så må vi si, den dagen, altså dødsdagen, håper jeg å bli frelst. Frelsen kan vi ikke ta for gitt,
For da synder vi mot dyden håp. Vi synder mot denne dyden ikke bare ved håpløshet, men også ved skråsikkerhet. Skråsikkerheten tar Guds nåde for gitt, tar frelsen for gitt. Frelsesvisshet er et mye brukt ord blant enkelte kristne i vårt land. Sjelen i skjærsjelen kan ha frelsesvisshet. Jeg kan ikke ha det. Men jeg har et håp. Og håp er ikke bare et ønske om noe som kan skje, men som like gjerne ikke inntreffer. Vårt håp om å komme til himmelen er velbegrunnet. Det hviler på Herrens ord og løfter. Håpet hviler på vissheten om at Gud ønsker å ha oss i himmelen. Vår oppgave er å la oss lede dit, og ikke gå oss bort på veien. Til det trenger vi litt hjelp, og hjelp får vi fra dem som er kommet hjem, fra den seirende kirke, fra helgnene, og da særlig fra helgnenes dronning. Derfor sier vi, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Hill deg, Maria. Full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livsfrukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå